Dropp direkte 75. Nei, nei, her. Fem og 70. Langt her borte? Ja, ja. Det er ikke noe mer å hente igjen her, ikke allikevel. Jeg må kunne tracka ned han truckeren som løper fra oss når vi først skulle døde. Ja, men dere trenger skjold. Mest sannsynlig så har ikke de husa her blitt tatt, og den droppen kommer nesten garantert til å ha skjold. Huset her er ikke blitt luta. Stort skjold og slurp her. Ted, du trenger slurp. Miniskjold her inne til, hvis du kan plukke dem, og et stort skjold til. For der kommer du være utenfor zona snart. Er det noen som har rockets? Ja, dere var vel på brua i stad? Sjekka du under brua, Ted? Datt du med?
Husker vi egentlig å sjekke de husa som er nærmest oss her nå? Tror jeg ikke. Fikk jeg også fullt skjold, da. Åh, raketter. Deilig. Ja, hvor vil vi gjøre av oss, da? Det var egentlig bare for å titte litt rundt, da. Base 250, jeg vet ikke om det folk der fortsatt, ganske langt unna. Hei, hei! Jeg så noen bak hovedhuset. Oh, ja, det folk på hovedhuset. Shit, altså. Pusheren. Ted ødela en kar med trap, ass. Ja, der er livet ned seg igjen, ass. Ja, det var. Jeg glemte en chest her igjen, ass. Her, ja. Det ligger masse snipere og alt mulig rart oppe på taket. Den kjesten er bølga, for jeg tok den i sted. Nei, men han er... Han lyser i gull. Han er eliminert her egentlig, det. Hei! Hvordan kjører trappen din godt her? Jeg visste det lønnet, altså. Det ligger en grønn assault oppe her, altså, hvis det er noe du er interessert i. Ja, faktisk. Det er på taket. Ja, det ligger usakelig mye shit på taket. Det er bare å bli her nå, og så ta og sette opp trap. Ja, skoene kommer, og vi flytter oss. Nei, helvete, altså. Faen, altså, trappen min som er helt gul. Noen som trenger ammo til nå?
så har vi ganske reelt ut her. Til sniper? Ja. Droppa 35 sniperskudd der. På droppene. Ja, det er det som skjer. Det er noe sånn bygg base til droppene. Ok, vi må pushe. Ikke rett å gjøre det med en gang. Tar det der. Men da er vi jævlig synlige. Og alle som er igjen kommer til å pushe oss, fordi vi har high grounden. Her er det bare å ta skudd som dere kan, gutta. Finish han. Fint. Det er bare kompisen her der. Jeg ser det. Altså, en er bak det treet, to ti-ish. De andre er borte ved det svære huset. Oi, andre siden, andre siden. Knocka han ene. Oh, han fikk akkurat opp på veggen, altså. Hører du meg, Per? Jeg har 10 kills.